Hei, du har begynt opp i skogen. Hva er det du driver med der? Ja, jeg har kjøpt meg øks, så jeg driver og hugger litt. Hva, du skal jo ikke ta det i fingeren da? Nei. Eller føttene kanskje? Nei, prøv å unngå det da. Ja, du kan dette. Ja, jeg kan og kan. Jeg er jo ikke noe ekspert, men jeg Nei, synes jeg det begynner å få tecken på det. Ja, det er helt tydelig, for at det kommer en bever oppi her. Og Ja. de var stua langt oppe og kakka og står, men det er du det altså. Og da kan du faen ikke fortelle meg at du kan bruke ei øks. Du er en tulling. Nei. Faen, du driver jo som en gærning. Må du kutte ut da? Ja, men du ser vel hva dette er. Det er jo bare rør. Ja, men jeg har jo Og tenkt når du å... får sprekker og sår inn i vann. Og da er det vondt, vet du. Og det tåler ikke du. Vet du, det minste, vet du, da høpper du et ende. Og da kommer økset til havne, vet du, i bakken i en stein. Og da er den eilagt. Hva skal du få skjerpa opp at den? Det har du faen aldri sett et bryne eller hva du skal gjøre det. Eller en klypestein. Da står du jo der med, men det er jo jævla bra da. For da er han jo, blir jo en ende på galskapen din. Men her passer du visst ikke. Du Nei. greier ikke finne det til rette. Jeg skjønner at man må gjøre akkurat som alle andre gjør. Nei, da, du må ikke gjøre det som andre gjør, men du må gjøre det som folk. For at du har fått en ting du skal ta vare på. Og den skal du ta vare på, du skal ikke ruinere den. Nei. Når du lever den ifra deg, så skal den være bedre enn du fikk den. Og det gir du ikke på en måte enn du driver. Nei. Du driver verre enn en idiot. Og driver du antagelig slik som du er. Da har jeg fått en smell en eller annen gang i huet, så vet jeg rest. Det finner du ikke at.